Ja, da sier vi velkommen til Cappelen Damm, til forfatterintervju her i Halvbroren i Cappelens lokaler i byen. Under normale omstendigheter så er jo salen rundt oss er nå svart av folk, altså en hel folkemasse. Her er det da i øyeblikket ikke et menneske sånn som det er i koronatider, men vi kan jo innbille oss at det er svart av folk her. Og det er jo da slik at vi ønsker velkommen til de hordene som sitter nå klistret til skjermen utenfor. Bernard Mohr, du har altså skrevet og kommer ut med disse dager boken «Hva vil Russland med Norge?» Og det er altså hva vi kan kalle en brennfersk bok om en rekke brennaktuelle temaer i vårt forhold. Hva er svaret på spørsmålet «Hva vil Russland med Norge?» Ja, på det spørsmålet så finnes det ikke ett svar, det finnes flere svar. Og det er derfor man trenger en hel bok for å prøve å nærme seg svaret på det. Det jeg gjør i denne boka er å snakke med forskjellige russere, altså fra ambassadør og guvernør til journalister, eksperter og det vi kan kalle vanlige folk, om hvordan de ser på Norge. Og så leser jeg en masse kilder, for eksempel hva offisielle russiske sikkerhets- og utenriksstrategiske dokumenter sier om forholdet til utlandet. Hva sier de for noen ting? Altså, vi har jo fått et inntrykk av at tonen er blitt betydelig barskere i løpet av de siste, skal vi si, 5 årene, og kanskje særlig de aller siste. Ja, hvis du leser sikkerhetsstrategiske dokumenter fra Russlands politiske ledelse, så sier de at verden i dag består av mange land, men det er stormaktene som setter dagsorden, og stormaktene kjemper om innflytelse. Vesten prøver å holde Russland tilbake, og det viktigste verktøyet for å gjøre det er NATO. Russland har kommet med relativt skarp kritikk av Norges håndhevelse av Svalbardtraktaten ganske nylig. Er ikke det et betent og spesielt spørsmål som på en måte fungerer som en slags barometer på en politisk tone? Ja, dette med Svalbard, det interessante med det er jo at det dukker jo opp med jevne mellomrom. Altså russisk kritikk av norsk håndhevelse av traktaten, det finner vi på 70-tallet, under 2. verdenskrig, flere ganger på 2000-tallet. Og i tillegg til at russiske myndigheter fra tid til annen tar opp spørsmålet om ikke Norge bryter traktaten, det er vel det de sier i de siste utspillene fra russisk UD, så dukker også Svalbard opp i filmer og medierapporter, kanskje ikke så mye i de store russiske mediene, men i mindre medier på fløyene i Russland, så løftes tanken om at Russland bør ha større innflytelse over Svalbard, kommer opp ganske ofte. Altså, de påberoper seg jo et næringspolitisk øyemed her og sier at altså, norske Svalbard-håndhevelsen legger begrensninger på utvikling av ny næringsvirksomhet. Og det går jo også på våre naturverntiltak på Svalbard. Er dette del av en større plan om liksom, å utvide virksomheten i området her? Jeg tror det er den riktige tolkningen, at Russland har et reelt ønske om å tjene mer penger, rett og slett, på kinesiske turister som kommer til nordområdene for å se på nordlyset. Som på norsk side av grensa, så sliter man med fraflytting i Murmansk fylke. Og det å kunne utnytte Svalbards fantastiske natur til å øke den økonomiske virksomheten i Nordvest-Russland, det er kanskje ikke så uventet. Men der har jo også da det norske utenriksdepartementet svart med at Russland har ikke noe spesiell status. Altså, skal man diskutere noe, får man gjøre det på akkurat samme måte som man gjør med alle de andre landene. Ja. Hvordan blir det oppfattet i Moskva? Nei, det man kommer tilbake til hele tiden er at det er to land som hele tiden har vært interessert i å utnytte Svalbards muligheter økonomisk. Det er Norge, og det er Sovjetunionen, Russland. Mm. Sovjetunionen startet vel gruvedrift på Svalbard i 1932, og har drevet hele veien, også for en kort periode under 2. verdenskrig, da befolkningen i Barentsburg ble evakuert. Og du kan si at jeg tror jo egentlig Russland, akkurat som Norge, er godt tjent med status quo, fordi at Svalbardtraktaten, den er 100 år gammel, den regulerer på langt nær alt som man skulle ønske å regulere i 2020.
Slik situasjonen nå, så kan både Norge og Russland fortsette å utnytte ressursene der oppe. Hvis et tredjeland hadde tatt norsk fiskeripolitikk, for eksempel rundt Svalbard, til en internasjonal domstol, så er det på langt nær sikkert at Norge ville komme godt ut av det, men det er også på langt nær sikkert at Russland ville komme godt ut av det. Så det er altså, det er ikke, det du egentlig sier er at det er ikke noen grunn til å se dette som et signal om en mye mer offensiv russisk utenrikspolitikk vis-à-vis Norge? Jeg tror ikke det, og det som vi også kan ta med, det er et argument for det, er at først det kom brevet fra Lavrov til Søreide, så kom det norske svaret, og siden kom en kommentar fra russisk UD som ble slått opp ganske stort i norske medier. Men det var altså det 16. punktet i en pressebriefing fra talspersonen Sakharova i russisk UD. Før det så hadde hun for eksempel kommentert en konkret artikkel i Le Monde som de var misfornøyd med. Og også dekningen i russiske medier på russisk stats-TV av Svalbard i forbindelse med 100-årsjubileet var faktisk saklig og god. Nå er jo altså dette med næringsvirksomhet et ganske aktuelt tema. Det er altså ikke mange måneder siden det kom en slags sånn strategiplan for næringsutvikling i området fra Moskva, signert av Putin, hvor jo det går helt klart frem at russerne legger seg i selen for å utnytte ressursene i dette området mye bedre enn det tidligere vært gjort. Det er snakk om å bygge 4 nye flyplasser, snakk om å bygge 40 arktiske skip som altså kan gå i is antagelig, og den nye nordøstpassasjen blir også nevnt. Er det logisk å se dette som rett og slett en forlengelse av et lands næringspolitiske ambisjonsnivå, eller er det signaler om en mer offensiv holdning også overfor de andre, en mer betent konkurransesituasjon, om du kan bruke et sånt uttrykk? Det er heller ikke et spørsmål det er lett å svare kort på. Russland har med ujevne mellomrom publisert nordområdestrategier, litt sånn som man har gjort i Norge, og i den tiden da den russiske økonomien vokste voldsomt, altså det første tiåret av 2000-tallet, så var planene for arktisk Russland, og ikke minst for olje- og gassvirksomhet, de var veldig, veldig store. Så har de blitt moderert i flere runder, men den siste strategien der er det da en vekst i ambisjonene, kan man si. Jeg tror det handler om flere ting. For det første så sliter man jo med fraflytting i Murmansk fylke, for eksempel, akkurat som man har fraflytting i de nordligste fylkene i Norge. Det handler om å skape livsvilkår for folk der oppe. Det handler om å utvikle næringslivet, skape vekst i den russiske økonomien. Det er en fundamental utfordring. Det høres jo, når du sier det på den måten, så høres jo dette veldig fredelig og greit ut, men altså, det er vel ikke mulig å se dette uten også å se det i relasjon til en god del andre ting som skjer på den sikkerhetspolitiske fronten her. Altså, det er vel helt innlysende at russerne har vist en skarpere profil i sitt militære nærvær i det som er det norske interesseområdet enn tidligere. Og det er det tredje, altså særlig for Murmansk fylke da, som ligger direkte inn på norske grensen. Det er jo der nordflåten hører til, som er Russlands klart viktigste flåte. Det er jo atomvåpenarsenalene til nordflåten som gjør at man kan snakke om en strategisk likeverdighet med USA. Og her går jo helt klart, hva skal vi si, behovet for sikkerhet, behovet for å ta enda større kontroll, ha enda større aktivitet. Det går jo hånd i hånd. Men altså, signalene må jo sies å være skjerpet også fordi man ikke ivaretar de gamle avtalene og overenskomstene fra den kalde krigens dager. Altså, det var jo tross alt visse reguleringer på måten man skulle si fra om store militære øvelser på. Nå har vi nettopp hatt en enorm sjømilitær øvelse fra russisk side, som jo ikke ble varslet i henhold til de reglene som i hvert fall man fra norsk side mener lå til grunn. Det var veldig, veldig mye mindre informasjon om det. Vi har hatt en lang rekke flyvninger av russiske fly veldig tett inn på norsk territorium, som har krevet avskjæringsprosjekter fra det norske luftforsvaret, etc. etc. Så altså, en annen tone må vel si at det er her. Mm.
det ikke tvil om at den russernes aktivitet, militær aktivitet i opp i nordvest og da også ut langs norske kysten har økt. Og det du nevnte, denne Ocean Shield-øvelsen som den norske forsvarssjefen mente var den største i løpet av den siste generasjonen, altså den største siden sovjetisk tid, den er klart den skaper reaksjoner på norsk side. Som du sier, norske myndigheter var veldig lite fornøyd med hvordan de ble varslet. Bare det å da se denne militærmakten som er mange, mange ganger større enn Norges, utfolde seg langs vår kyst, kan jo få det til å gå kaldt ned ved ryggen på noen vær. Og så er det også scenariene som de øver på, ikke sant? For jeg nevnte dette med strategisk likeverdighet med USA. Altså det er jo nettopp ut mellom Nordkapp i Finnmark og Sørkapp på Svalbard at russiske skip må føre disse atomstridshodene sine for at de potensielt skal kunne nå østkysten av USA. Så det den russiske siden øvde på under denne øvelsen var jo nettopp da å ta kontroll over bassenget utenfor Norge. Og skulle dette inntreffe i virkeligheten, så ville jo vi havne på, hva skal vi si, russisk side av konfliktlinja. Rent geografisk, ja. Rent geografisk. Ja. Så, men jeg intervjuer jo den russiske ambassadør Ramishvili da, i boka her, og han, ja. Han sier jo da at dette med øvelser, nei, det må egentlig bare begge sider regne med. Altså. Det er helt normalt. Men det ligger jo altså et motiv i øvelser, å sjekke hvordan en potensiell motpart svarer på de forskjellige opptrappingstiltakene, eller da skal vi si nye signalene man gir, og man provoserer vel gjerne stykket frem for å se hvordan reaksjonen blir. Ja. Så det er vel altså da et spørsmål om Norge bør svare på dette med en form for opptrapping, med en form for i hvert fall møte den økende graden av tilsynelatende aggresjon. Eller vil det virke provoserende? Eller vil det bli tolket som provoserende, slik at det da blir ytterligere en spenning? Altså samarbeid, avler samarbeid, ja. Spenning, avler spenning, for å si det sånn. Ja. Ja, vi er nok dessverre havnet der de senere årene at begge parter ruster opp i en eller annen forstand. Altså Russland moderniserer nordflåten. Vi legger mer til rette for at våre allierte kan legge til i havner som vi moderniserer. For eksempel, vi har fornyet radaranlegg. Vi har også godtatt nå en amerikansk styrke. To steder i Norge så har vi også amerikanske soldater som er der på såkalt rotasjonsbasis. Men likevel, vi har gått bort fra en del av disse her selvpålagte begrensningene som var så viktige i den kalde krigens tid. Det virker som at vi er der at begge parter øker virksomheten med det formålet å skape mer sikkerhet for seg selv, men det blir jo hele tiden tolket negativt på den andre siden, og dermed ender jo begge der at vi får mindre sikkerhet. Det er det som er dilemmaet. Men altså under Putin så har jo da russerne vist en, hva skal man si for noe, en selvhevdelsestrang som har gitt seg utslag i først og fremst kanskje invasjonen i Georgia i 2008. Og så har vi jo situasjonen i Øst-Ukraina etter uroen der, som jo oppfattes i vest som en kontinuerlig provokasjon mot den frie regjeringen i Kiev. Og så har jo ikke å forglemme det som utløste sanksjonene, nemlig annekteringen av Krim. Så altså russerne selv har jo oppført seg på en måte som jo kan få det til å gå kaldt ned på ryggen på noen og hver, og i hvert fall sett i verk en tanke på å ruste opp for å møte noe lignende andre steder. Ja, og det er ikke tvil om at da altså, krigen i Georgia i 2008 førte vel egentlig ikke til så store endringer i holdningene, hverken i det militære eller i den sivile politiske ledelsen i Norge i forhold til Russland. To år senere så fant man jo en løsning på delelinjekonflikten, som hadde vært den største hemskoen i det bilaterale forholdet i 30-40 år. Ja, siden slutten av 70-året. Ja. Ikke sant? Ja. Så, men Krim-anneksjonen i 2014 var jo et stort skille helt
utvilsomt. Og det er jo forståelig at politiske ledere i Norge og i vestlige land tenker seg at ja, så Russland tok en bit av et naboland, ja, vi er jo også et naboland, kanskje kan dette også skje hos oss. Men det som jeg da bruker mye plass på i boka, det er jo å skildre hva som skjedde i Georgia og Ukraina, både på et lokalt plan, altså ut fra hva som skjedde i georgisk politikk og i ukrainsk politikk, men også hele denne, hva skal vi si, reisen, hvis vi kan kalle det det, i Putins og den russiske politiske ledelsens forhold til Vesten, som enkelte skildrer som en slags sånn reise fra vest til øst, at da Putin kom til makten som president i 2000, så forsøkte han jo til å begynne med å ha et nært og tillitsbasert forhold til de vestlige lederne, men at den tilliten forsvant fort, og at Russland da ble mer selvhevdende gjennom 2000-tallet. Gjorde vestlige ledere ting som da svekket den tilliten han viste? Eller kan du peke på konkrete forhold som kanskje har skuffet Putin ut fra den forventningen han hadde om at det gikk an å legge opp til en positiv tone? Det er vel ikke mye tvil om at USAs dette at de da forledet FNs sikkerhetsråd til å tro at Irak hadde masseødeleggelsesvåpen i 2003, bidro sterkt til at Russland fikk en følelse av at de vestlige stormaktene talte med to tunger, hadde andre intensjoner enn det de ga uttrykk for. Men det var flere ting også. Hele diskusjonen om mulig NATO-medlemskap for land som Georgia og Ukraina ble også en hemsko i forholdet mellom europeiske, amerikanske og russiske ledere. Men ser du altså noen mulighet for at det Putin gjorde i Øst-Ukraina og med Krim kan gjentas i de baltiske landene, for eksempel? Hvor det jo også bor en svær kontingent med etniske russere? Ja, det er vel usannsynlig av mange årsaker. Georgias, mann som da var Georgias president i 2008, under krigen, Mikhail Saakashvili, skrev jo for et par år siden en artikkel der han mente at Russland vil med ujevn mellomrom ha behov for en kort seier i krig for å skape oppslutning rundt presidenten på hjemmebane. Og han pekte til at Finland og kanskje Sverige var de som lå i farezonen fordi at de ikke tilhører noen militær allianse, hvilket de baltiske landene jo gjør. Men jeg tror det er nok så usannsynlig. Kostnadene for Russland ved særlig Krim-anneksjonen har jo vært formidable. Og det jeg også diskuterer i boka er jo om hvor intendert den egentlig var, altså med støtte i en del britiske, amerikanske russlandseksperter med god kjennskap til hva som foregår i Kreml, så skriver jeg jo at Putin på mange måter fikk Krim i fanget, altså. Reagerer vi i Vesten for mye basert på kaldkrigsfilosofi når det gjelder Russland? Har vi en tendens til liksom å ta alt opp i verste mening når det kanskje ikke er ment slik? Jeg mener det, og jeg skriver ganske mye om det også, at vi har en ryggmargsrefleks i Vesten, i Norge, om at hver gang det skjer noe dramatisk i det norsk-russiske forholdet, så er det alltid Russland som har skylda. Og jeg prøver jo å nyansere det bildet litt. Det har vært ganske mange hendelser, dramatiske hendelser, som du nevnte innledningsvis, som har stjålet nyhetsbildet de siste par-tre årene. Og Frode Berg-saken, for å ta et eksempel, har jo lært oss at den ryggmargsrefleksen stemmer jo ikke alltid. Fordommene lurer oss iblant. Jeg sier ikke at vi ikke skal være kritiske til Putin-regimet og det som Russland har foretatt seg utenrikspolitisk de siste årene.
Men fordommene våre lurer oss iblant. Men det er vel kanskje ikke så veldig rart at vi reagerer som vi gjør når Putin da bryter en av de mest kompliserte nedrustningsavtalene fra den kalde krigens dager, nemlig den såkalte INF-avtalen, altså avtalen som begrenset kjernefysiske raketter som var rettet inn mot europeiske mål. Og han sier at den gjelder ikke lenger uten videre. Altså, ja, jeg mener, ja. Man kan bare nesten ikke la være å reagere på sånne ting. Nei. Og den er jo da blitt sagt opp, den gjelder ikke lenger, og neste år så skal man jo da, innen, er det mai 2021, ja, så skal man også forlenge og fornye startavtalen. Mm. Så hvis også den ryker, så sitter vi, har vi jo mistet veldig, veldig egentlig alle disse her avtalene som kontrollerer kjernefysiske våpen i Europa. Ja. Men er det slik at det er nyanser i den russiske måten å tenke på og se tingene på som ikke kommer tilstrekkelig frem i den dekningen vi forholder oss til? Altså, ikke sant, i den vestlige verden så leser vi jo vestlige medier som er fortolkninger av det som skjer i Russland. Er det nyanser i det du som har så nær kontakt med det russiske samfunnet ser at ikke er tilstrekkelig kommet frem til at dette bildet blir fullstendig? Ja, det man jo kan kanskje ønske seg da, det er jo at hvis man ser på mediedekningen fra Russland i særlig norske medier, skandinaviske medier, og dette er ikke jeg alene om å hevde, jeg viser også til forskning som sier det samme, så er det nok litt slik at det aller meste som rapporteres er politiske nyheter, det er hard news som vinkler på konflikt. Det vi jo savner mer fra Russland er jo skildringer av det russiske samfunnet, hvordan folk lever, hva som er grunnen til at mange synes at Putin-regimet har veldig mye bra ved seg. Som jeg skrev om i den forrige boka jeg ga ut, som heter Hvorfor stemmer russerne på Putin? Mm. Denne forskningen jeg refererer til i boka sier jo at det er stor forskjell på de mediene som har korrespondenter til stede i landet, som faktisk kan berette om hvordan russere oppfatter de store internasjonale diskusjonsspørsmålene. Og at det nok er en tendens mange steder til å kaste seg litt over litt sånne alarmistiske, enkle saker, kanskje fra USA, England, som kan være basert på kilder innenfor etterretning, som jo er lukket og som ikke forteller hvor de har sine informasjoner. Ja, da blir det altså dette med en mangel på nyanser i det totale det bildet. Ja, det blir litt alarmistisk, sånn totalt sett. Ja. Men altså, på den andre siden så har jo også russerne gått relativt og hardt til verks med å stenge de åpne kanalene. Jeg tenker på den relativt dramatiske stengningen av det norske universitetssenteret i St. Petersburg, der jo du selv studerte. Det var jo en bastant reaksjon fra russernes side, og uten at man vel helt har fått for seg hva det var for noe. Selve stengningen var det jo eierne av universitetssenteret, altså universitetene i Oslo, Bergen, Tromsø og Trondheim, som vedtok. På grunn av? Men det skjedde jo da etter gjentatte rassier fra russisk sikkerhetspoliti. Og eierne følte da at det var ikke trygt å drive videre, altså hvis man kan risikere tilsvarende igjen, da kan man ikke ha ansatte der, man kan ikke ta imot studenter der. Men hva var den russiske begrunnelsen for disse raidene? Nei, den egentlige forklaringen har man jo aldri fått. Jeg tror den ville vel heller aldri komme opp i lyset, komme opp i dagen. Men det som gikk for rettsapparatet i Russland var jo rettssaker mot de studentene som var der på det tidspunktet rassene skjedde, som skal ha fått oppholdstillatelse på feil grunnlag, hvilket muligens hadde noe ved seg, men altså senteret hadde jo fått en akkreditering gjennom et samarbeid med en lokal høyskole, at man hadde brutt noen byråkratiske regler, ja, da kunne man jo heller gitt beskjed om det, da. Det var vel, kunne man rydde opp i det, ikke sant? Det var vel i hvert fall ikke uttrykk for noen særlig grad av velvilje? Nei, det er jo ikke tvil om at noen ville sende et signal om at universitetssenterets virksomhet var uønsket der borte.
Og det er jo fryktelig trist, fordi at, som jeg skriver i boka, det viktigste forbindelsen mellom Norge og Russland, det er den felles grensen vi har mellom Finnmark og Murmansk fylke. Men for akademikere og studenter, så vil jeg jo si at Universitetssenteret St. Petersburg var den aller viktigste forbindelsen deres. Og at vi nå har mistet den, og at flere av våre fremste russlandseksperter ikke reiser til Russland etter, fordi de har fått visumnekt for 5 år, for eksempel, som i Julie Wilhelmsens tilfelle. Julie Wilhelmsen, ja, det, forsker på NUPI. NUPI. Ja. Det er jo ikke bra, og at senteret er stengt er jo heller ikke bra for den videre rekrutteringen av Russlands kompetanse i Norge. Det vi som da har brukt en del av vår tid på å rapportere om den kalde krigen ser, det er jo at en god del av den gamle kaldkrigstenkningen jo ligger igjen i det russiske systemet, som den jo gjør det i Vesten i stor grad også. Men hva med de kommende generasjonene? Altså, du har jo mange venner, og du har studert i Russland, du kjenner disse menneskene godt. Hvordan vil du se på den oppvoksende generasjonen? Og de intensjonene de har? Det er veldig interessant, fordi at i boka her så intervjuer jeg flere grupper av unge russere, altså folk mellom 20 og 28, folk som studerer norsk, folk som har en interesse for norsk kultur, og de forholder seg jo ikke til det jeg kaller den store rammefortellingen som statsmediene er fulle av, dette her med at det er egentlig det samme som står i denne her sikkerhetsstrategien, at Russland er trua fra Vesten, at Putin har løftet Russland opp fra knærne og slått tilbake mot trusselen utenfra. De bryr seg ikke om det i det hele tatt. Og meningsmålinger viser også at unge mennesker, særlig i de store byene, de har mye mindre tillit til presidenten og til det politiske systemet i det hele tatt. Så er det et annet spørsmål. Men hvorfor ser vi da ikke klarere tegn på en politisk opposisjon? Det disse meningsmålingene også viser er jo at disse unge menneskene er fint lite interessert i å være politisk aktive. Altså, 1 av 5 i beste fall sier at de kan tenke seg å holde på med politikk. Men så vil de vel heller ikke få det. Men de er jo synlige i disse demonstrasjonene som har vært i Moskva i fjor, for eksempel, mot at opposisjonens folk ikke fikk delta i lokalvalg. Du ser jo på bildene at det er folk i begynnelsen av 20-årene dominerer. Men om de kan bli en politisk kraft, det er vanskelig å si. I utgangspunktet tror jeg vi kan forvente at stabilitet da, i Russlands politiske system, og også når det gjelder forholdet til Norge og vestlige land, så tror jeg dessverre lite vil endre seg. Hvordan tror du Norge bør tenke politisk for å komme denne kraften i møte? Og prøve å utnytte den positivt, altså få i stand et samarbeid. Vi var jo veldig aktive på dette umiddelbart etter at Sovjetunionen falt i 1991-92. Vi er jo fremdeles aktive, altså Barentssekretariatet som støtter kulturarbeid over grensa i nord, for eksempel, rapporterer jo om at det er en vekst i antall prosjekter de støtter. Da Lavrov besøkte Norge i oktober i fjor, så var jo en av nyhetene at Norge og Russland tar opp i en menneskerettighetssamtale, for eksempel. Så vi må jo, tenker jeg, fortsette å jobbe på flere plan. Særlig dette med kontakten mellom vanlige folk, nær sagt, er jo uhyre viktig, og jeg intervjuer en ung student da, i boka, som heter Nikita, og som han sier at ja, Russland oppfører seg mer selvhevdende, men vestlige land har jo også mye av skylda for at forståelsen synker. Det første vi kan slutte med, det er jo å snakke om russerne, når vi egentlig mener Russlands politiske ledelse. Det er så lang avstand mellom vanlige folk og det som foregår i Kreml, at liksom ikke glemme at det er to vidt forskjellige ting. Men problemet for den utenrikspolitiske ledelsen i Norge vil jo da være at du er nødt til å forholde deg til politikerne som tar beslutningen og former den politikken. Og spørsmålet er jo da, hva ville du si? Altså, jeg mener, er det slik at man bør tone ned for eksempel de normale sikkerhetspolitiske reaksjonene, militære reaksjonene på det man ser som provokasjoner, og satse mer på samarbeidselementet? Eller er det mulig å finne en noenlunde anstendig balanse mellom de to hensynene?
Det er et stort og vanskelig spørsmål. Det er vanskelig å gi noen råd til de folkevalgte på det området. Men jeg skulle jo håpe å se en hva skal vi si, kraftigere satsning på det kulturpolitiske feltet, for eksempel. Man har lagt ned stillingen som kulturattaché ved ambassaden i Moskva. Mm. Det skjønner jeg for eksempel ikke. Jeg tror man kan gjøre mer. Godt råd. Godt råd på tampen av denne samtalen. Takk skal du ha, Bernhard Mohr. Og jeg håper å si det er all mulig grunn til å regne med at du kan skrive en fortsettelse av denne boken sånn med 5-10 års mellomrom fremover, vil jeg tro. Da er vi ved veis ende med denne delen. Jeg skal bare minne om en ting, og det er at dere som sitter der ute og ser på kan få et signert eksemplar av denne boken «Hva vil Russland med Norge?», signert av da forfatter Bernhard Mohr. Og det gjør dere ved å klikke på den linken som nå er synlig et eller annet sted på skjermen, jeg kan ikke helt se det herfra, men som er altså synlig i den teksten som ligger inne for invitasjonen til dette programmet. Og skal jeg si en ting til, og det er at fredag på samme kanal så er det et nytt forfattermøte her i Halvbroren, og denne gangen er det Hilde Østby med gjester som skal snakke om kreativitet. Takk for oss.